For Fredrikstad har det vært helt avgjørende å få på plass aktivitetsrådet. Det sikrer oss et bredere og mer mangfoldig og inkluderende aktivitetstilbud I Fredrikstad. Du kan tenke deg selv at hvis du ikke vet helt hva du vil drive med, og hvis du får løftet opp alle de aktivitetene som finnes I Fredrikstad, gjør at flere kan finne sin interesse. Det vi opptatt av å skape den dialogen lokalt, at kommunene kan ha den møteplassen og møte frivilligheten og møte alle de initiativene. Så vi et viktig verktøy både for kommunen og også for innbyggerne. Vi vet jo at vi for lite fysisk aktive I Norge, og vi tror at aktivitetsråd kan være en god løsning for det. Skal vi ha aktive samfunn, så må vi også tilrettelegge for det, og det mener jeg aktivitetsrådet kan være med å bidra til. Så det å tørre å satse på aktivitetsråd, det å tørre å satse på fremtiden.